På TV 2 neste uke starter den svenske dramaserien Destinasjon Nordsjøen. Vi følger fire unge helikopterpiloter med en jobb som tvinger dem på farlige oppdrag. En vakker kvinnelig økonom skal forsøke å bringe firmaets haltende økonomi på fot igjen, og hennes inntreden fører til sjalusi og intriger, og at vennskapet mellom pilotene blir satt på prøve. Første episode sendes på tirsdag klokken 20. Per Ståle Lønning er nå klar med siste utgave før sommeren av aktualitetsmagasinet Sentrum, der statsminister Kjell Magne Bondevik er kveldens gjest. God kveld og velkommen til sesongens siste Sentrum. Landet er rammet av streiker, renta går opp og økonomien er gloheit. Vår gjest i kveld må vel ha ansvaret for mye av dette. Ikke sant, statsminister Kjell Magne Bondevik? Jo, det er klart at den til enhver tid sittende statsminister og regjering har en stor del av ansvaret for landets situasjon og økonomi. Men nå kunne jo din innledning skape inntrykk av at vi er inne i full økonomisk krise. Det er heldigvis ikke riktig. Norsk økonomi er faktisk sterk og sunn. Nå er nesten alle i arbeid. Det er kanskje det viktigste. Vi har fortsatt en lav prisstigning, vi har store budsjettoverskudd, vi bygger opp reserver for kommende generasjoner, og vi har en sterk vekst i vår eksport. Men det som er viktig nå er at disse fordelene som vi nå har, må vi ta vare på, og derfor er det vi nå må kjøle noe ned. Men det kan bli krise for mange at renta går oppover. Ja, hvis den skulle fortsette å stige, så kan det bli vanskelig. Nå er den fortsatt relativt lav i forhold til der den var for noen år tilbake. Og de fleste husholdninger betaler i dag en mindre del av sin inntekt til renteutgifter enn den gjorde for eksempel for 10 år siden. Men hvis vi nå klarer å få i stand et samarbeid mellom partiene på Stortinget om en gradvis nedkjøling av økonomien, slik vi har invitert til i det reviderte nasjonalbudsjettet, så kan vi klare å stabilisere situasjonen, og da tror jeg de fleste neste år vil komme ut med mer kjøpekraft enn de har i år, altså også neste år en viss realinntektsforbedring, og det er jo det viktigste. Kommer litt tilbake til dette med renta senere, men er du en uredelig person, Bondevik? Nei, det får noe andre bedømme. Jeg ser at opposisjonslederen har vært ute og sagt slikt. Selv så prøver jeg å holde med til sannheten. Og jeg synes at en debatt mellom oss politiske ledere ikke bør være på det nivået. Vi får ha respekt for hverandres motiv, og så får vi heller være uenige om det vi saklig sett er uenige om. Men går det inn på deg når lederen for det største opposisjonspartiet kaller deg uredelig? Ja, det gjør det. Vi er mennesker, vi er politikere også, så selv om vi har stått i noen slag opp gjennom årene, så synes jeg at sånne egentlig personangrep som dette var, det synes jeg er leit, men jeg skal legge det av meg. Det skal ikke hindre meg å kunne samarbeide hvis Arbeiderpartiet er villig til det. For landets beste og for landets skyld, slik vi var det da vi var i opposisjon. Etter at du ble statsminister, så kan vi vel ikke unngå å se at forholdet mellom deg og Torbjørn Jagland virker anstrengt? Ja, det er vel ikke den grad av samarbeid som det var da han var i regjering og vi var i opposisjon. Og jeg mener jo at vi viste en vilje da til å inngå kompromiss, selv om vi var fyken uenige en del av det Arbeiderpartiet stod for. De presset jo for eksempel gjennom en veldig kostbar reform om at alle 6-åringene obligatorisk skulle gå i skole. Vi synes ikke vi burde ta oss råd til det da, men på tross av at det ble kjørt gjennom, så strakte vi ut hånda, inngikk et samarbeid og fikk ryddig budsjettbehandling. Og når ikke vi blir møtt med tilsvarende nå, så er det klart at det er ikke forholdet så godt som det den gang var. Men det er ikke slik at ikke vi er på talefot, og jeg håper fortsatt at det skal bli mulig å komme til forståelse også med det. Er det svært ulike det to? Ja, vi er kanskje noe ulike i både form og kanskje aller mest innhold, selvsagt. For vi står jo for ulike partiprogram. Altså jeg synes jo Arbeiderpartiet og Jagland for ensidig fokuserer bare på kroner og øre, selv om det er viktig nok. Jeg synes jo det er andre verdier i samfunnet og i våre liv som er enda viktigere. Og det har vi forsøkt fra sentrumsregjeringen å skape en debatt om ved verdikommisjonen. Hva slags forhold skal vi ha mellom oss og mennesker? Og ikke minst familieverdier og familiepolitikk. Og her er vi veldig ulike. Du har imponert folket som statsminister, for du er jo i den posisjonen blitt mektig populær. Men har du egentlig fått utrettet noe?
Ja, det mener jeg absolutt. For det første har vi vel mot alle odds fått gjennom en tusenlapp mer i måneden til minstepensjonister. Kontantstøtte til småbarnsforeldre. Vi har fått lagt fram opplegg for hvordan vi skal følge opp miljøforpliktelsene fra Kyoto. Vi har lagt fram en stortingsmelding om mer offentlighet i forvaltningen. Vi har startet på en distriktspolitisk offensiv. Det er en rekke saker som vi har presentert og til dels fått gjennom. Det var jo mange som kanskje ikke trodde at regjeringen ville overleve jul en gang. Det har vi gjort. Fortsatt sitter vi her. Og får vi holde på en stund, så skal vi gradvis føre politikken inn på en sunnere kurs. Men vi ville hatt akkurat like bra med en Arbeiderparti-regjering, tror du ikke? Minstepensjonisterne vil ikke ha det like bra som den nå kommer til å få det. Heller mange småbarnsfamilier som ønsker mer tid til ungene sine. Jo, men hva hjelper det med denne kontantstøtten, Bondevik, hvis det nå også under din politikk må bruke den til å betale økende rente med? Nei, men så ille blir det ikke, fordi at, som jeg sa, folk flest vil, hvis vi nå da klarer å få et stand det samarbeid som trengs for å skape tillit til norsk økonomi, så vil folk flest sitte igjen med litt mer neste år enn de har hatt i år. Også når du tar hensyn til prisstigning, som jo fortsatt er moderat, og rentene. Fordi at jo også inntektsoppgjøret er relativt romslige, og i tillegg kommer for mange da kontantstøtten. Så dette vil gi en reell forbedring for veldig mange barnefamilier som ikke har barna i fulldags barnehage. Men nå tror jo mange at renta vil holde frem og stige uansett hva du sier. Hvis du vil se at det nærmer seg titallet igjen, vil du da innse at du har mislykkes? Det er klart at vi kan ikke sitte og se på hvis for eksempel Stortinget hindrer oss i og treffer de nødvendige tiltak for å kjøle ned økonomien, og det skulle resultere i en økende rente, så kan ikke vi sitte rolig og se på det. Men hvis nå vi alle viser nødvendig ansvar, så kan vi unngå den situasjonen. Vi vil ikke tilbake til der vi var for noen år siden med en kjempestor arbeidsledighet, som er det verste problemet, og en høy rente. Det tror jeg vi kan greie å unngå. Men bør du kanskje gi deg noe mens leken er god? Har du vært inne på den tanken? Av og til så kan en jo selvsagt friste seg av sånne tanker når det stormer som verst, men det synes jeg ville være feigt. Det er klart at regjeringen må få nødvendig gjennomslag for sin politikk, hvis ikke har det ingen hensikt til å fortsette. Men jeg har ikke tenkt å gi meg fordi at det stormer litt og er problemer. Og da regjeringen var ny og mottagelsen var god, og det er den stort sett fortsatt ute blant folk, så minte både meg selv og de andre om at det vil komme vanskeligere dager enn disse. Det vil komme tider da ikke minst opposisjon og mange andre vil være ute etter oss, og nå er vi vel inne i den fasen. Men det har vi altså forberedt oss på. Regjeringen har et veldig godt indre samhold, og det er et inspirerende arbeidsfellesskap, så vi har ikke tenkt å dette fra hverandre. Men din partileder Valier fikk jo et lite problem nå med denne sponsingen fra Vesta og tegner som gateprostituert i Aftenposten i går. Ja, det, jeg kjenner Valier så godt at jeg vet at er det noen som ikke vil la seg prostituere, hverken på den ene eller andre måten, så er det henne. Jeg var ikke med på dette møtet. Alle politiske partier har fått og får økonomisk støtte fra organisasjoner og bedrifter. Hovedproblemet er jo at Arbeiderpartiet får så mange millioner fra fagforbund, at de andre må, for å være noenlunde likeverdige, få litt fra andre kilder. Men det skal skje på en åpen og renslig måte, det skal ikke kobles til noen motytelse, og det kan jeg i hvert fall si at KrFs politiske standpunkt har aldri latt seg påvirke av hvem som måtte ha gitt oss noen gaver. Men hadde kanskje gjort det annerledes i dag med akkurat den saken der? Det er godt mulig, som partilederen selv har sagt, at det kunne vært gjort på en annen måte, men det å få et beløp fra et forsikringsselskap, det kan ikke være noe galt hvis den ikke lar seg påvirke politisk av det. Og det skal også nå for øvrig i forhold til et vedtak som blir gjort i Stortinget skje full åpenhet på alle gaver over 20 000 kroner. Det tror jeg er veldig renslig og ryddig. Men hva synes du Valier om den tegningen da? Nei, det har jeg ikke fått snakke med henne om. Hun er et raust menneske som tåler ganske mye. Også fra karikaturtegnere, så jeg tror hun overlever det. Ja. Men det vi har registrert er jo at det er veldig mange som har vært ute etter Valier, også på urimelige premisser i den senere tid, blant annet i tabloidpressen, og det synes jeg har vært leit, fordi at Valier er et meget tolerant og raust menneske, og ikke et mørkemannsmenneske som noen har prøvd å skape inntrykk av. Men vi oppmuntrer hverandre og står på videre.
homofile synes kanskje ikke at hun er så løs. Nei, men det der nettopp tabloidpressen har prøvd å henge ut på helt urimelig grunnlag. De hang henne for eksempel ut fordi at det skjedde en viss nedjustering av den økonomiske støtten til flere organisasjoner under det samme budsjettkapitlet. Det var akkurat det samme forslaget til bevilgning som Arbeiderpartiet-regjeringen hadde lagt fram, så ble den reduksjonen fordelt prosentvis helt likt på organisasjonene. Det var altså ingen diskriminering av de homofile, men slik ble det da utlagt. Noe tilsvarende var når det gjaldt homofiles adgang til å være støttekontakter for de som trenger det. Der fulgte hun også bare regelverket fra den forrige regjeringen. Men jeg tror de har vært spesielt ute etter henne, fordi at hun står i en tøff kampsituasjon om kontantstøtten. Og da visste de at kunne de ramme henne, så ville de ramme oss på et viktig punkt, men det skal de ikke få lov til. Hva har statsministerjobben gjort med deg? Den har først og fremst betydd at den kjenner jo at ansvaret er udelt mye større enn når en sitter i opposisjon. Det har lært meg å se kanskje sakene fra enda fleres side enn før. Statsminister skal ikke være statsminister bare for sitt eget parti eller for koalisjonspartiet. Han skal være statsminister for hele folket. Og det har vel gjort at det har kanskje blitt romsligere i forhold til også andre syn enn mitt eget. Og jeg har også enda mer enn før opplevd hvor sammensatt politikken er, og at skrur du litt til på en kran eller et ratt, så kan det forplante seg andre steder. Det ser du fra statsministerens kontor bedre enn noe annet sted fra. Ja, når du snakker om å skru til kranet. I går så reiste jeg med Egil Mohn Iversen på trikken. Ja. Og jeg sa jeg skulle møte deg i kveld. Og han var litt galen på deg fordi 50 nye vinmonopolutsalg blir åpnet under deg som statsminister. Og han er jo også forvaltsmann. Ja da, det er vi begge to, og jeg skjønner godt det, og jeg reagerer for så vidt på samme måten som han. Grunnen til dette her er at stortingsflertallet faktisk to ganger har klart sagt at dette skal skje. Og da kan ikke vi trosse det. Det ville bare være å provosere Stortinget, og det ville kanskje være da å ødelegge dialogen om de andre edruskapspolitiske tiltak vi har lagt fram i denne handlingsplanen for reduksjon av alkoholbruken, hvor vi prøver å skal få oppfylt Verdens helseorganisasjons og Stortingets målsetting om en reduksjon på 25%. Vi har foreløpig nådd bare, så vidt jeg vet, en 15-16. Og derfor så har vi måttet ha lagt dette fram, fordi stortingsflertallet ville ha det slik på dette punktet. Men det er med tungt hjerte. Ja, det er klart for det. Jeg mener at det å åpne stadig flere polutsalg neppe reduserer forbruket. Men det er tross alt den fordelen at da får du det inn i kontrollerte former i flere steder av landet, hvor det nå kanskje foregår på litt ulovlige måter. Du er godt synlig på idrettsarrangement og deltok selv i Holmenkollstafetten i år. Er det for å virke folkelig og er det den måten du vil bli populær på? Nei, det er ikke noe tilgjort, for jeg har en ekte sportsinteresse. Jeg har jo for eksempel sparket fotball fra jeg var nevestor, og har det både i beina og hjertet, og fortsetter jo med det. Så det er ikke bare at jeg sitter på tribunen, jeg driver også på litt aktivt en gang i uka. Og det med motionsløp, det ble jeg nå oppfordret til på vårt kontor, om jeg kunne være med å fylle et hull på laget. Og jeg så jo også at jeg gjennom det kunne kanskje bidra til å reklamere for motionsidrett, og at vi alle sammen bør holde oss litt i form. Det tjener samfunnet på økonomisk, og det tjener vi først og fremst på som enkeltmenneske, rent menneskelig og helsemessig. Så hvis det kunne være et slag for motion, så ville jeg gjerne det. Du er vel faktisk den første skikkelig sportsinteresserte statsministeren siden Gerhardsen? Jeg er kanskje den mest sportsinteresserte. Jeg tror nok at noen av mine forgjengere også absolutt var sportsinteressert, men jeg tror nok jeg er mer enn de fleste. Noen kaller meg sportsidiot, men jeg pleier å si det sånn at du må ha en lidenskap ved siden av politikken, hvis ikke overlever du ikke. Og sporten er en slik lidenskap for meg. Men når politikken blir så travel at du i går måtte droppe landskampen på din Molde stadion, da er det ikke like moro med politikk. Nei, da er det ikke like moro. Jeg må innrømme det at det var ganske lidelsesfullt å måtte være tilbake i Oslo. Men jeg greide nå å få fulgt det litt på TV. Men det er selvsagt ikke det samme som å være til stede live. Men om ikke så mange uker så skal jeg opp likevel og se en annen kamp. Er det først og fremst fotball, eller har du andre favoritt? Idretter. Den er klart nummer én. Ja, det har vi forstått. Ja. Men jeg har også fått økende sans for håndballen. Den er forresten en veldig flott TV-sport, for det skjer så fort, og det er så nært. Og så liker jeg å se litt på ski og skøyter, og ja,
til dels friidrett også, men intet måler seg mot fotballen for mitt vedkommende. Men en av våre fremste idrettsmenn er jo Ole Klemetsen. Er det ikke litt tøvete at han må utøve sin idrett i utlandet? Nei, den restriksjonen mot profesjonell boksing som vi har her i Norge, den synes jeg er grei. Altså, jeg må innrømme at jeg har ikke den store sansen for boksesporten, fordi at liksom det at folk gyver løs på hverandre, sånn som dette her, det virker litt umenneskelig for meg, men jeg vet jo at dette kan skje i brukbare, renslige former og utenfor mye skade. Men når det også kommer penger inn i det i tillegg, så synes jeg at det får litt dimensjoner som jeg ikke liker, så jeg vil ikke ta noe. Er det noe bedre med penger i fotballen, da? De river hverandre i trøyen og sparker hverandre ned? Jo, det hender at det skjer, men det er jo da ureglementert. Ja. I boksingen så er jo regelen at du skal slå. Ja, men det følger de reglene for idretten. Jo, men da er liksom regelen at du skal slå og være på en måte brutal. I fotball og andre idretter så blir du straffet hvis du gjør det. Og det synes jeg tross alt er en viktig forskjell. Jo, men sånn som med fotball, altså du holder i trøyene. Ja, det skal du ikke. Og du sparker ureglementert ned. Ja. Altså, det er jo et forsøk på juks. Tenk hvis en langrennsløper hadde prøvd å ta en snarvei. Ja. Altså, det er jo, men du vet, blitt ganske utbredt i fotballen, som du synes er så flott. Ja, men det der synes jeg ikke er flott. Og det er klart at en våken dommer skal jo slå ned på dette her. Frispark, i neste grad, advarsel, og så er det gult kort, og så er det rødt kort. Og dette er jo en måte å reagere mot ureglementerte på. Det skal han jo også selvsagt gjøre i langrenn. Hvis det blir oppdaget at noen tar en snarvei, så er de jo diska med en gang. Apropos Klemetsen, det er jo ikke farligere eller mindre farlig å bokse i utlandet. Nei. Vi sender jo vår ungdom til utlandet for å... Det har du helt rett i. Men så er spørsmålet, skal du stimulere de typene ved å... De typer idrett ved å... Da penger går inn i det også i Norge. Og det at vi er litt puritanske på det området, det tror jeg klær Norge. Så idrettsinteressert som du jo er, så er du kanskje et ideal også for mange idrettsungdommer... og barn. Burde du røyke sigar da? Nei, burde vel ikke det, og nå er jo det blitt litt overdrevet der da. Det skjer ikke så ofte som folk får inntrykk av, men har det blitt først tatt bilder av dette en gang, så kan jo det gå igjen da, veldig mye. Så jeg oppfordrer folk slett ikke til å gjøre det tvert om. Så du er ikke avhengig av... Nei, det kan gå ikke bare dager, men det kan gå uker noen ganger mellom hver, sånn at jeg slettes ikke avhengig av det. Men det hender en annen gangen. Hva er det beste med å være statsminister, Bondevik? Det er å få realisert noe av det du tror på og vil kjempe for. Det er å få plantet inn i politikken og i samfunnet de verdiene som jeg tror holder. De først og fremst de kristne verdiene, slik vi har de nedfelt for eksempel i de tilbud. Det er fint det å få jobbe for et vern om familien, et vern om miljø. Disse tingene er det som gjør at jeg synes det er spennende å få være i en sånn jobb, for det er klart at som statsminister kan du få gjort noe mer med slike ting enn du ellers kan. Så er det selvsagt også fantastisk berikende for en selv å kunne få møte en del interessante personligheter. Bare i løpet av en uke, nå for cirka en uke siden, så traff vi i løpet av de få dagene historiske personer som Mikhail Gorbatsjov, Nelson Mandela, Fidel Castro, Tony Blair, og kommer i dialog med disse. Og i dag den argentinske... Og i dag den argentinske presidenten. Så det er klart at på denne måten får du impulser, og du får innblikk i andre lands forhold og kulturer. Og jeg legger ikke skjul på at det også er spennende, men det som er viktig med sånne internasjonale kontakter er om vi kan bruke dem til beste for mennesker, både i eget, men også i andres land, som trenger en hjelpende hånd. For eksempel mennesker som er knuget av fattigdom og nød, og som er fratatt menneskerettigheter. Det politikere er ikke bare kolleger, for det er det jo også, men det er også motstandere av hverandre og hva det står for og sånt. Blir ikke det litt slitsomt? Jo, det kan det være, og da er det veldig viktig å kunne skille mellom sak og person. Hvis den for eksempel skulle gå opp i Stortinget her og føle seg som bittre fiender med alle de som er der fra andre partier, så ville det bli en uutholdelig arbeidsplass. Derfor har en faktisk lært seg i det politiske miljøet å kunne omgås også politiske motstandere på en god menneskelig måte. Så det er ikke bare noe en sier, men det er en realitet at mange av oss har gode personlige venner i andre politiske partier. Men er det politiske motstandere du rett og slett ikke tåler trynet på?
Nei, jeg har heldigvis ingen som jeg har et sånt forhold til at ikke tåler trynet på dem, som du sier. Det er klart at det er noen som jeg har litt vanskeligere å forholde meg til enn til andre. Som for eksempel? Nei, det skal ikke nevne navn, og jeg tror jeg selv har den egenskapen at jeg kan omgås de aller fleste, og at jeg har brukbar kontaktform på den måten, så jeg trives blant politikerkollegaer, også fra andre partier. Er det noen du liker spesielt godt? Ja, det er det også, men på samme måte som ikke skal ta den andre ytterkant, så tror jeg ikke jeg skal begynne å lage en rankingliste her nå. Men hvem ser du på som din hovedmotstander nå i dagens? Nei, politisk så er jo det selvsagt opposisjonens, altså nå Arbeiderpartiets leder Torbjørn Jagland. Men det betyr ikke at han er den jeg har det dårligste forhold til. Vi har tvert imot hatt flere samarbeidsprosjekter før, og jeg håper vi kan få det igjen. Men i dag står du nærmere Hagen enn Jagland. Nei, det er for enkelt sagt. Det kommer an på hvilket område du snakker om. Når det gjaldt for eksempel budsjettet i fjor, så var jo avstanden i utgangspunktet større mellom regjeringen, altså FRP's, enn det var mellom regjeringen, altså Arbeiderpartiet, men Arbeiderpartiet ville ikke samarbeide. Og dermed så tok Hagen og Pettersen det ansvaret at de subsidiært støttet et justert regjeringsopplegg. Og den honnøren skal de ha, at de tok det ansvaret når det var nødvendig. Hvem blir vår neste statsminister, tror du? Det er vanskelig å spå om. Det blir vel kanskje litt avhengig av hvor lenge jeg blir sittende. Men det mest naturlige tipset er jo selvsagt Arbeiderpartiets leder, som er, og jeg vil tro, en god del året fremover blir Torbjørn Jagland. Når tar han over? Nei, det tør jeg ikke si noe om. Mange ville jo trodde at han skulle tatt over for lengst. Vi har i sentrumsregjeringen bevist at andre vil og kan styre dette landet. Og er det opp til oss, så skal vi sitte i flere år, gjerne ut perioden. Men du går et tøff tid i møte nå? Det gjør jeg. Så vi vet at det er usikkert også for oss fra dag til dag. Føler du det slik at... Ja, jeg føler det slik, og jeg var forberedt på at det ville bli sånn, fordi at det nesten alltid på slutten av vår sesjon i Stortinget, så hoper det seg opp med saker. Og det er gjerne også da det blir litt trøblete. Så det har vi mentalt forberedt oss på i regjeringen. Er det en sånn 50-50-situasjon, eller...? Nei, jeg tror vi sitter tryggere enn som så, men det er klart, og det vil jeg gjerne ha sagt, at vi er avhengige av å få et betydelig gjennomslag for en nedkjøling av norsk økonomi, for at vi kan ta ansvaret for at det skal fortsette. Ble du djupt såret av vondbråten da din regjering vraket søskemannen ditt som biskop i Oslo? Nei, jeg vet ikke om jeg vil bruke det uttrykket til far til han som da nå ble vraket, som du sier. Jeg har lyst til å legge det bak meg. Det er klart det skapte en del følelser og frustrasjon, fordi det var ulike syn. Kirkeministeren hadde sin innstilling og var selv koblet ut, fordi jeg meldte med inhabil, og da ble det litt ekstra vanskelig, for KrF har jo normalt flertall i kirkestatsrådet. Men nå er jeg mer opptatt av å ønske den nye biskopen alt godt og lykke til, og jeg tror det kan bli en god løsning. Kjell Magne Bondevik, tusen takk for at du var med og sette punktum for denne sesongen med Sentrum. Vi er tilbake til høsten med 50 nye sendinger fram mot jul. Tusen takk for at du har vært med oss også i vår.